ni vid här på min kanal. Visst har ni som har följt Alexandra, då kommer till Alexandras liv, sin YouTube-kanal. Jag hoppas du... Ja, ni liker den. Nu har jag lite ändrat på kanalen min och det ska jag snacka om. Varför? För idag tänkte jag ha en öl på dig. En basically sitter. Sitta video där länge sedan jag lagt sitta video för det sista var bara vlogs. Vlogs med oss och så har kommit ut en utgiftslag. Körs lite idag på min kanal. Så ja. Nu får jag så ha långt update idag. Är det för att jag känner en del ting? En del ting. Lite del ting. Så. Och det kommer att ske en del ting på det som vi fortäller där och hvordan jag snackar på någon vlogmas har varit, hvordan jag snackar på vlogmas, om utgiftsvloggen hvordan blir, om hvordan YouTube-planen min har förändrat sig, videon min har förändrat sig och sånt. Så vi ser att kan, let's go. Just det, jag kommer snart en video där jag efterlade min nytt och försökte av hvordan året mitt har varit. Så det kommer snakka när jag kan bara vänta, ha tålmodighet. För jag har inte haft tid först, jag har ju vloggat, jag har haft stol och nu har jag tid till att filma en video för er. Men vi kan starta med om att... Jag får det här att jag kan visa sig om det har gått bra med vlogg med en hel december från först. Så jag ljuger, jag har vloggat en halv månad hver dag og laget det, så ja. Men jeg hadde, og de vlogger meg på privat fordi jeg endret kanalen min nå, og da måtte jeg ta privat, så det, hvis jeg ikke ser det, så er det for det. Men for eksempel hvis jeg ikke merker, eller hvis jeg ikke vlogger, hvis du ikke har sett vloggen min, så var det sånn at jeg vlogget hver dag, og det var så stress for å få tentamener. Og så det var veldig stress for det var tentamener og sånt. Og det var tentamener, det var norsk først, så var det... Nei, det var engelsk først, sorry. Det var først engelsk, norsk og matte. Eller ja, det var for sist matte, for da kunne jeg gjort videoene og så her. Og ja, det gikk helt greit. Men i vloggmessene, noen vlogger var korte, noen vlogger var lange, noen liksom... Oi, mange... Du, jeg prøvde å lage et løft opp da 24. vloggen og 20. julaftonvloggen min, men det gikk ikke. Og jeg kommer til å sette på det første. Den var ikke så helt bra. Nei. Eller det var bra, men YouTube klarte å si at jeg kan ikke poste videoen. Jeg har ikke peiling på hvorfor. Jeg har ingen ulov. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke liksom. Det kjenner jeg ingenting om. Og jeg har i den videoen. Er det ikke sponsor eller noe sånt? Så nei. Altså, den kommer i hvert fall ikke ut. Eller ja. Så... Jeg ble med seg at det egentlig gjort greit siden sist. Men i hele uka da, eller hele uka, når jeg ser videoen, og den videoen ser jeg på onsdag. Jeg skal si også når videoen kommer ut, og sånn som dere vet det. Men liksom videoer, det er ikke bare min aktiv på YouTube, i hvert fall. Og... Ukesvloggene kommer jo hver hånd på søndaget klokken... Jeg har ikke peiling. Jeg tror klokken 12. Jeg tenkte at vloggene kommer... Vloggene kommer 12, eller 1, husker ikke. På søndag. Eller bare... ja... Og jeg vil få søndag på lørdag, jeg var sted. På søndag så kanskje dere kunne slappe la meg og gjøre vlogger og sånt. Og de er jo langt som minst... det er et på 30-45 minutter. Men den første ukesvloggen var på 30. Sjokk, så jeg er fornøyd. Men det første ukesvloggen var det bare snakking. Så. Og liksom nå... Jeg synes at tønnene mine er helt blitt forandret. Å, shit, jeg har forandret tønnene mine. Navnet mitt, Alexandria Beauty 04. Jeg synes ikke det passer mer lenger på min kanal, Alexandrias liv, for jeg viser jo... Jeg har mest vlogger på kanalen min. Og jeg... Dere ser livet mitt, så det beste navnet var Alexandras liv.
Så lagde ni banner, og så på, når dere ser videoen, jeg kjøpte da den redigeringsprogrammet på torsdag, og så når dere ser denne videoen, så er det på onsdag, så nesten en uke og en dag har jeg kjøpt, en uke og en dag, det regner seg. Og såpass er jeg veldig fornøyd over det. Drit. Jeg er veldig fornøyd over det programmet. Først, hvis du husker og er på kanalen min helt fra begynnelse eller veldig lenge på kanalen min, så vet jeg at det stod da på skjermen filmordet og så travel, ja, prøveversjon. Og da endret jeg på. Eller jeg bruker ikke noe filmordet jobb først, jeg synes det var dritt. Og nå bruker jeg iMovie på iMovie Windows, og det er bedre, det koster sånn 300, noe med 300. Og jeg synes det er verdt å kjøpe det, så hvis du vil få bedre videoer på din kanal, så kjøp det app. Nei. Ja, hvis du har ikke Mac. Jeg kjøpte den fordi jeg hadde ikke Mac. Hvis jeg hadde Mac, så hadde jeg kjøpt, så hadde jeg hatt rigget på iMovie, men jeg har ikke det. Så det er dumt, en som er Mac. Men jeg tror jeg synes at det er noe jeg har. Ja. Men nå, jeg synes at nå kommer videoene med mye kvalitet. Da må jeg være fornøyd, og så kommer det flere videoer, og jeg kan si når videoen kommer. De kommer på onsdag, fredag og søndag. Og så på onsdag og fredag så kommer så sitte en videoer, eller ikke vlogs, hvertfall ikke vlogs. Nei. Og på søndag så kommer da ukesvloggene klokken 12, for hvis dere vet det. Så ta det ikke alene, noter det, som du vet det, abonner på kanalen min nå. Og trykk på bjella under abonnerknappen, da får du varsel når jeg poster ny video. Og planen min er å legge på onsdagen, så har jeg planen opp på fredagen. Og legge video klokken 6, 7, sånn cirka der, 6-8 tida. I don't know. Og vi, ja, så der er planen min her. Så hvis du har noen videotips, så noter i kommentarfeltet. Jeg har en YouTube-boka mi fra Amalie. Så Amalie, du har redda livet mitt for den boka, fordi jeg bruker det. Og så kommer det bullet journal-videoer. Jeg skal fortelle dere hva bullet journal-video er en annen video. Eller så vise jeg en video. Det blir sånn bullet journal-video sett opp for 2019 og sånt. Ja. Og så tenkte jeg å ha masse ukesvlogg. For jeg synes at ukesvlogg er så spennende å se på. Jeg liker å se på ukesvlogger og sånt. Og ja. Og man lurer på om i desember, så skal om jeg skal ha vlogmas. Jeg går i 9. klasse nå, kjære da. Jeg går i 9. klasse nå, og jeg vet ikke om jeg skal ha vlogmas eller vlogge hver dag. Fordi jeg er jo neste år til 10. klasse. Og jeg må jo fortsette på karakterene mine neste år, så vet ikke hvor mye det går ut på det. Så i 10. klasse må jeg fortsette med på skole. Jeg tenkte i år, så må jeg også fokusere på skole. Så jeg tror at hvis du har sett på Celine Karine sin YouTube-kanal, så har dere kanskje sett at hun lager videoer, eller legger ut videoer hver dag, men legger det ut hver dag, men ikke vlogs. Nå kanskje noen av oss lager så sitt en video, og nå lager hun en vlog. Men jeg tror ikke det kommer vlog mest neste år, eller alt for stress med meg. Det kan hende det kommer da innimellom vlogger, men ikke så ofte. Så neste år så sa jeg ikke avlogge. Sorry folkens, men det har jeg faktisk ikke tid til, og det har jeg ikke holdt på å gjøre også. Jeg har råd til det, men jeg må fortsette på skolen og sånt. Så fortelle, ja, det er skole, ny begynnerskole, nå kjører jeg alvor. Jeg går ikke til det, jeg går inn i det. Men i vår så skjer det så spennende ting! Og det er fordi hvis du har en liste, så skal vi velge noen andre plass, første, andre, tredje plass, hva vi gjør på. Og hvis jeg får medie og kombinasjon, da blir vi på videregående i 3 dager. I 3 dager, ja. Vi blir der i hvert fall i 3 dager, sånn der. Og da får vi se hvordan de har det der og sånn, så hvis dere vet, ja.
så visste ni någon egentlig lärare. Varför på min skola är det sån. Jag stod egentligen fortälla något mer för jag vill jag avsluta hur lång 28 år har varit och mina nytt första jag ska fortälla i jag ska lägga ut och på fredag tror jag. Ja, jag lägger den ut på fredag. För ja, den är ny på fredag så leder till Nei, jeg sier nå om at den videoen kommer av den der nyttårsforsett minne og hvor året mitt har vært, så den kommer da på fredag, men den kommer ikke. Den kommer da neste da, uke, så poster den videoen. Let's go i videoen, ja. Fredag er jo også med mitt 28 år og mine nyttårsforsett, så det er bare å lese det. Jeg håper til videoen, ta stor tommel av, abonner på kanalen min, og husk å trykke på bjellet under abonnerstappen, abonner, kommenter. Og følg meg på sosiale medier, og det kommer masse mer vlogs, tror jeg i hvert fall. Det tror jeg, kommenter om du liker vlogs. Hvis du har noen spørsmål til ukevloggene, eller noen spørsmål som svarer på, så er det bare kommenter det under. Og hvis du vil at jeg skal vlogge noe på ukevloggene, så er det også kommenter det under. Bare kommenter, jeg blir veldig glad på at dere kommenterer, jeg blir så glad, og jeg tror mange som liker kanalen min da, fordi jeg trenger bare studio og studielys og sånt, men det har vi til bursdagen min, ja. Så håper jeg litt at da snakkes vi i neste video, bye!